Ja, se der, ja. Ja, vi har vært så heldige å få en kanonfotograf, Randulf Småfix, til å ta fortekstene for oss. Kanonfotografen arbeider I lengdeformat, med kort lunte, framkaller egne negativer I gjøtjebad, og høyner seg derfor godt til denne jobben. Som han har lovet å gjøre unna så fort som mulig. Mil nordover, litt øst og oppover, ligger Flåklypa. En liten fjellbygd under himmelvelvingen. Fritt for vær og vind, akkurat der morgensola renner opp over Storjuvet, bor en sykkelreparatør Reodor Felgen. Sant å si det bare postbudet, den uheldige fotgjenger Gudleik Knotten, som finner veien opp hit med lokalavisa og ubetalte regninger. Knotten bærer frakk med stoppdekkmønster, aktiv fargeblind og overkjørt en rekke ganger. Stort mer ikke å si om han, Gudleik Knotten. Her, oppe på Flåklypatoppen, bor Reodor sammen med sine to gode venner. Optimisten, morrafuglen og alltid entusiastiske Solan Gundersen. Og den nå mer saktmodige Ludvig, pessimisten med angst for store forandringer. Hei, ikke sikker, men har jeg møtt deg før? Ja? Ludvig har dessuten utpreget høystede. Ja, så det opp til deg da, du som sitter her foran skjermen, og hjelper til med historien vår. Du kan spille mange forskjellige spill som gir deg poeng, og dem kan du bruke til å bygge raserbilen Il Tempo Gigante. Når du har bygget ferdigdoningen, helt eller delvis, ja, da vil du denne gangen få oppleve å selv sitte bak rattet. Om du vil, finnes det masser av andre utfordringer som gir poeng, både for å få bildeler eller øke poengsamlingen din. Mer sier ikke jeg. Lykke til! Du kanskje snill og henter posten til meg, Ludvig. Ja, klart jeg skal gjøre av det, Reodor. Men så pen du var, da. Hei, Solan. Ikke for å forstyrre deg, men jeg tror du må hjelpe meg, ja. Kommer du, eller? Ja da, jeg kommer. Solan Gundersen fra Rustadsaga, ikke til unnsetning. Hva det du driver med, Ludvig? Jeg datt rett på rumpa, Solan. Sånn, ja. Nå greier du deg sikkert selv. Takk, Solan. Jeg skal hente posten for deg.
Thank you.
Thank you.
Men så søte dere var, da. Her er dagens post. Det er jo bare regninger, tenker jeg. Nei, men du, Reodor, se på denne lekkere bilen her, da. Nei, skulle du ha sett. Han Rudolf Blodstrupen, du. Kjenner du han der i typen der? Den karen, ja. Han var en slags læregutt hos meg. Men så dro han plutselig. Og nå har han blitt rasekjører, sier jeg. I verdenseliten. Nei, dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. Her er det noen muffens karer. Og er det så gærlig nå? Nei da, Ludvig. Nei, nå får vi sette i gang, karer. Ok, Reodor. Kom arbeidslyst og treng deg på. Her skal du motstand finne. Det er jo noe som er gærlig da. Den har du ikke sett før. Takk, takk. Takker så meget.
Åh, det blåser nordavind fra alle kanter i dag, Sola. Det farlig, det. Nei da, Ludvig, ingen fare. Så setter vi i gang, da. Sjekk denne her, Ludvig. Åh, 19,5, 20. Åh, blir jammen tørst av dette også, eget. Må ta deg en slurk fra stampen bort ved postkassa da vel. Jeg er tørst, jeg, Sola. Jeg har aldri vært så tørst før. Du, gå og drekk litt vann fra stampen borte ved pumpa da vel? Ja. Nei, det var ikke dumt. Hvorfor tenkte ikke jeg på det? Det er ikke noe vann her, jo, Sola. Nei, må slå på strømmen først da, vet du. Ja, det hadde jeg helt glemt, ja. Her skal du få se et lite triks, Ludvig. Prøv du også, Ludvig. Nei, det går bare gærlig, Ludvig. Neida, neida. Sett i gang nå, Ludvig. Ikke pys. Jasså, møfrise. Den var ikke god. Ja, men du vet jo at vi må løfte vektene på plass først. Jeg skal gjøre det for deg, jeg, Ludvig. Sånn, ja, Ludvig. Nå skal alt være i orden. Endelig. Er ikke så tørst lenger, Sola. Men kom igjen, Ludvig. Det er trygt nå. Jeg har fiksa den, sier jeg jo. Ja, vel da, når du sier det så. Åh, det skal smake så godt, altså. Åh, det var godt. Da er neste post på programmet oppkutting av blomsterpinner til Statens planteskole. Thank you.
Jeg tror Reodor vil ha oss tilbake inn i stua, ja, Solan. Han Reodor klarer seg nok, Ludvig. Men først må vi se om det er noe annet som må gjøres her. Sett i kontakten til TV-en så lenge du, Solan. Jep. Må vi se på TV, da? Det bor ingen inn i den kassa, da, vet du, Ludvig. Kan aldri vite. Reodor, vi skal vel ha litt munngodt også? Klart vi skal ha litt munngodt. Finn frem litt, du, Ludvig. Forsiktig, Ludvig. Vær så god, Reodor. Takk, Ludvig. Nå kan du finne fram fjernkontrollen. Helrått! Bang! Nasjonal motorsportpartien Rudolf Blodstrupemo. Etter å ha vunnet sin tredje Grand Prix seier på rad. Kort om deres rakettkarriere, Blodstrupemo. Tja... Trang oppvekst i Flåklypa. Litt av bygd oppi Karri Fjelldal. Jobba en tid på et sykkelverste hos en bygd original. Og hva er det du han het igjen? Reodor? Reodor Felgen var det visst. Små forhold med andre år? Komisk å tenke tilbake hvor billetten kan bli stengt inn i et slikt snevert miljø som oppi der. Men de lot dem ikke stanse. Nei. Og jeg kan vel si så meget at den siste oppfinnelsen min vil komme til å revolusjonere motorsporten. Hva sikter de til? Denne lille superrettometerfordeleren her. Den gir sprut til 1000 og øker karadialeffekten med 112%. Ja, så din luring. Så det er oppfinnelsen din, det er Rudolf. Merkverdig. For her henger arbeidstegningene. Hvor som helst. Og møte okken som helst. Har han der Blodstrupmoen stær oppfinnelsen din? Dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. Nei, det er det første. Vi må utfordre den, må vi. Nei, det er farlig. Vel... Jeg har da noe stående ute i vognkjulet. Vi kan jo ta en titt. Litt senere. Ja! Nei, ikke nå! Nei, jeg har da noe stående ute i vognkjulet. Kanskje vi skulle ta en titt?
Nei, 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 dette var ikke rare greiene. Det var jammen verre enn jeg trodde det, gutt. Du fikser da fort dette du, Reodor. Det nytter ikke å bygge en rasebil når litt er i en åla i veggen. Vi har ikke så mye som en vingmutter. Vi må minst finne en oljebrønn for å kunne betale for å få denne i stand. Kommer tid, kommer råd. Det så nemlig saker og ting nedi dalen i dag, ja. Kikkerten som sikkert kan løse problemene våre. Det rett før Solan Gunnarsen fra Rustasaga slår til igjen. Og han Solan pønske på nå? Nei, vi får nok heller holde oss til det som gir penger i kassa, karrer. Å ja! Tull og tøys! Vi må tørre å satse, må vi! Å nei!